Velkommen. Mitt navn er Julie Holten. Jeg er rådgiver og historiker her i Tankesmien Civita. Vi inviterer i dag til en samtale om herskeren, erobren, strategen, menneske og despoten, Napoleon Bonaparte. Og med meg i studio har jeg tidligere forsvarssjef Sverre Diesen. Velkommen. Takk. Og ved siden av han sitter min kollega Skjalg Stokkehaugen, og han er statsviter og rådgiver her i Civita. Takk. Og Sverre, du er forfatter av en lang rekke fagbøker og om militær strategi, og da har du skrevet en del om Napoleon. Ja. Og du har skrevet om han som en militær strateg og leder. Hva er det som fascinerer deg så mye med Napoleon? Det er vel først og fremst det at Napoleon er en av militærhistoriens store nyskapere. Det blir snakk om å utvikle organisasjon og taktikk og strategi. Men så skal vi kanskje huske at Napoleons militære begavelse er egentlig bare et utslag av en mer generell og ja, en universal begavelse, må vi nesten si. Napoleon er jo etter mitt skjønn en av verdenshistoriens mest kompetente mennesker. Men selvfølgelig, han er husket i hvert fall utenfor Frankrike, først og fremst på grunn av sine militære bedrifter. Men disse andre tingene kommer vi vel mer inn på etter hvert. For hvis vi skal se på hele mennesket Napoleon, så antar jeg at vi må litt tilbake til barndommen hans. Og Charles, hvordan var Frankrike på den tiden Napoleon vokste opp? Han kommer fra øya Korsika, som først tilhørte Italia, men som senere ble gitt til Frankrike. Kan du utdype litt mer om det? Ja, den ble jo fransk rett før han ble født, egentlig. Den ble solgt til Frankrike, fordi at Genoa, da, som er sånn italiensk og en bystat, de var rett og slett litt lei av å ha den. Og der hadde du da en hersker som het Pasquale Paoli, som var en sånn general. Og han styrte jo der, og han kom til å bli da et sånt forbilde for Napoleon. Men det som var viktig med oppveksten var egentlig at faren til Napoleon Carlo, han sørget jo for at de ble på en måte en fransk adel. Ikke helt sånn adel som de hadde i Frankrike, men de hadde en sånn spesiell posisjon. Så det tillot jo da Napoleon å komme på militærakademi senere, som første korsikaner, riktig nok, sammen med broren sin. Og videre så er jeg også, altså i oppveksten av det som kanskje er viktigst, er jo også at faren, Carlo, han døde jo i ganske ung alder, om 38 år, tror jeg. Så historikere, de sier ofte at det var en veldig sterk drivkraft for Napoleon. Han hadde jo et enormt driv, men han trodde han hadde gått til å dø ung. Så for han så handlet det om å gjøre på en måte, han var jo kompetent, så klart, men å gjøre mest mulig på kortest tid. Og så også dette med familien, han var jo sterkt knyttet til familien, og også en evig outsider når han kom til Frankrike. Han så litt annerledes ut, snakket annerledes. Han mistet aldri den korsikanske dialekten. Så Korsika liksom, det ble med han resten av livet, på godt og vondt. Men man kan jo filosofere litt over skjebnens ironi, fordi Korsika ble jo fransk. Korsika var like før, altså tidligere på 1700-tallet, så var britene inne på om de skulle ta for seg av Korsika som en del av fredsoppgjøret etter en tidligere krig, men så valgte de altså ved den anledningen Gibraltar i stedet. Men hadde britene ved den anledningen valgt Korsika, så hadde Napoleon også vokst opp som britisk borger. Og da kan vi jo tenke oss hva slags muligheter det åpner. Ja, altså, Korsika også veldig sånn, det var veldig sånn frempek på hvordan livet hans kom til å bli, som en outsider, men også det med øyer. Endte opp på Elba og senere på Sankt Helena. Så det med øyer var liksom ikke Napoleons greie. Men han skal også ha sagt at hvis han ikke ble født som Napoleon, så ville han blitt født som Alexander. Og han ble jo hva vi kanskje ville kalt ung i dag, da han ble sendt på École Militaire i Paris sammen med broren sin. Hva tror dere utdannet hans ved militærakademiet hadde å si for på en måte livet hans? Da? Den hadde jo alt å si, fordi det ble jo da hans métier å føre krig på mange måter. Og fordi han altså tidlig viste anlegg for matematikk, da, så ble han altså artillerioffiser. Det var ikke ansett for å være spesielt fint den gangen. Man skulle jo helst, dette var på et tidspunkt i Frankrike, hvor offiserstyrket var forbeholdt adelen egentlig.
Og sånn sett så var Napoleon litt marginal når han i det hele tatt liksom ble akseptert i den sammenheng. Men adelen de var jo gjerne opptatt av liksom det litt mer glamorøse, så de ble gjerne liksom kavalerioffiserer. Men at Napoleon da kom inn i artilleriet, som den gang ble etter hvert en skal vi si, vitenskapelig fundert troppart, det hadde mye å si for hans forståelse av artilleriets betydning, selvfølgelig, spesielt, men som altså fikk ham til å si at i denne etterlatte boken av disse, skal vi si, maksimene hans, altså han har kondensert sine erfaringer i en liten bok som heter Napoleons maksimer, hvor han sier at ilden er alt, og resten er intet. Det var nok et resultat av hans forståelse av betydningen av ildkraft. Fordi han er jo ferdig med utdannelsen sin i 1785, og det er jo et par... Altså, hvordan vil du beskrive Frankrike på den tiden? Altså, det er jo ideene springer ut snart fra revolusjonen. Og ja, han var jo veldig, eller først så var han jo veldig anlagt på sånn korsikansk nasjonalisme. Så han hadde jo, sånn som jeg nevnte, Pauli var den store helten hans. Men det ristet han på en måte av seg i militæret, liksom der han ble en mann. Det var en dannelsesreis for han. Men han hadde veldig sterke sympatier for revolusjonen senere. Han hadde jo lest sin Rousseau ganske godt. Og han var også jakobiner. Det var jo de som etter hvert fikk makten under revolusjonen og tok over da med terrorveldet. Men Frankrike var jo på vei mot revolusjonen på den tiden. Og det kom jo da til å bli viktig for han senere, så klart. Men gjennom de årene på studiene og etter studiene så viser det seg at han er jo veldig nøysom. Han er en arbeidsmann, han studerer militære teknikker og strategier, og han stiger jo også fort i gradene, er det ikke det han gjør på dette tidspunktet? Jo, sånn sett var jo revolusjonen en gave til en type som Napoleon, fordi det førte jo til at altså hele det gamle franske offiserskorpset var jo fullstendig dominert av aristokratiet, og sånn sett så var Napoleon en oppkomling og ganske sjanseløs. Men revolusjonen snudde jo opp ned på alt det der, og da ble det snarere altså en fordel å være borgerlig. Nettopp fordi en revolusjon snur jo opp ned på veldig mange ting, så var det altså en kombinasjon av de endrede sosiale forutsetningene som revolusjonen førte til, og ren og skjær altså flaks, må vi si, fordi han var altså til stede da det ble et opprør, et royalistopprør, i den franske marinebasen i Toulon ved Middelhavet, som britene støttet. Og så sendte altså revolusjonsregjeringen da en styrke ned for å beleire og innta Toulon. Og Napoleon slumpet da til å få kommandoen over artilleriet. Og da var det to ting som var viktige for ham. Det ene var at til stede der, som en sånn slags politisk kommissær, var altså broren til lederen av jakobinerne, Robespierre. Han merket seg denne unge artillerioffiseren som noe utenom det vanlige, og det samme gjorde han som var altså sjef for hele denne operasjonen, hvor han skrev i sin rapport: det er artillerigeneralen jeg kan takke for liksom denne fremgangen. Så da ble han lagt merke til første gang, og et par år senere, det der var i 1793, i 1795 så ble det et nytt royalistopprør i Paris. Og da var det altså den daværende liksom, franske regjeringssjefen, Barat, som husket at han hadde hørt noe om denne unge generalen som da gikk og drev nærmest i Paris gater, og ga ham i oppdrag å slå ned dette opprøret. Og det gjorde han nettopp med å bruke artilleri i Paris gater, som jo selvfølgelig ikke var noe vanlig taktikk. Og da var hans lykke gjort, for da var han altså etablert i den franske regjeringens liksom bevissthet. Så året etter dette, i 1796, så ble han altså general og sjef for den franske Italia-arméen. Og resten er historie, som det heter. Ja, det er hans rise to power, på en måte. Det er hans historiske sjanse, da han ble
sjef for denne arméen i Italia, som altså kjempet mot østerrikerne, som den gangen hadde makten i Nord-Italia. Og hvor han overtok altså en fillet og forsømt hær, som han da snudde rundt i løpet av noen måneder, og førte fra seier til seier i Italia, inntil østerrikerne måtte altså slutte fred i 1797. Og det gjorde han med en blanding av både, skal vi si, sine retoriske evner, altså dette at han spilte på den revolusjonære begeistringen i Frankrike, og fikk disse motiverte, eller da han kom, mindre motiverte soldatene til som virkelig å identifisere seg med saken, både militært og politisk. Og denne evnen til å inspirere og motivere, sammen med hans nyskapende organisasjonsendringer og taktiske bruk av avdelingene, gjorde altså dette felttoget til en om ikke en parademarsj, så i hvert fall en operasjon og et felttog som studeres den dag i dag. Og det var jo noe av det Napoleon selv også beviste, med nettopp sine studier av antikkens hærførere. Dette at militærhistorie har noen tidløse dimensjoner, som gjør at man selv i dag med vår avanserte teknologi, så kan man altså studere både Napoleon og enda tidligere feltherrer og hærførere og deres operasjoner med stort utbytte, fordi nettopp historien rommer altså noen av disse tidløse dimensjonene ved krig og krigføring, som man fortsatt kan studere med utbytte. Ja, nå kan jeg legge til med Italia, så er også der på en måte der denne personlighetskulten rundt han begynte å komme. Og det var jo særlig fordi han begynte jo med disse bulletinene, hvor det liksom kom ord om at denne store Napoleon Bonaparte, generalen, hadde beseiret. Men han begynte også det å utstede medaljer til soldatene. Og det var jo noe han egentlig ikke fikk lov til som general, og ingen andre generaler som gjorde det. Men Napoleon begynte med det. Og så bare sånn litt tilbake til revolusjonen, så var det jo, han kom jo alltid til å, eller han holdt alltid fast ved de revolusjonære idealene senere. Men revolusjonen i seg selv, den preget han veldig, for han så jo blant annet, han var jo til stede da Ludvig den 16. ble tatt i giljotinen. Og etter det så hadde han en veldig sånn frykt for mobben. Eller ikke en frykt, men en sånn, han likte ikke mobben. Så da han skjøt ned disse demonstrantene i gatene, så sa han det at jeg skjøt ikke på franskmenn. Jeg skjøt på mobben. Så det var liksom evig det satt ved han. Men denne republikanske begeistringen, den fulgte ham jo altså helt inn i keiserdømmet. Så han omtalte jo altså keiserdømmet som et republikansk keiserdømme, ja. Og det høres jo ut som en selvmotsigelse. Men han var altså veldig, skal vi si, opptatt av de republikanske dydene. Ja, for det er jo også 1796 markerer også et år hvor han gifter seg med Josefin, som blir jo også et ledd i, jeg vet ikke hva man skal si, den senere glorifiseringen som han prøver å skape rundt seg selv, da. Men hva slags påvirkning hadde Josefin på Napoleon? Josefin var hans store kjærlighet, og det har han jo sagt selv så sent som på Sankt Helena, så ga han uttrykk for det. Men altså, Josefin hadde jo en stor mangel når det var snakk om å grunnlegge et nytt dynasti. Hun kunne ikke få barn. Og det gjorde jo at til slutt så måtte han altså gi slipp på henne og gifte seg med en østerriksk prinsesse i stedet. Men altså, Josefin var nok åpenbart hans livs store kjærlighet. Så hadde han jo riktig nok da et nok så overfladisk forhold til kvinner, sånn mer i sin alminnelighet, for han har jo etterlatt seg ganske mange barn med andre enn sine to hustruer. Og jeg tror ikke han hadde gått gjennom en sånn MeToo-scanning i dag. Det er jo for eksempel nedtegnelser av at han, når han i felten da, så hadde han jo sin, ja, vi ville kalt ham en slags adjutant eller militærassistent i dag, general Duroc, hvor han liksom kunne si Duroc, unfam, en kvinne, likegyldig hvilken.
Så han hadde nok et forhold til kvinner også som var preget av hans liksom, hans personlighet for øvrig, da, hans syn på seg selv. Ja, for når vi først har liksom sporet litt av på kjærlighetslivet hans, så han skrev jo veldig mye også, når han var ute på Tunfelt. Utrolig mye brev. Ja, for det var brev, og skrev han ikke bøker også om kjærlighetsforhold? Og han skrev en roman som heter Clissot og Eugene, som er om en ung mann som er liksom forelsket i en jente. Og på den tiden så var han jo, det var rett før han giftet seg med Josefine, og da var han jo forlovet med en annen kvinne, som da endte opp med å gifte seg med Jean-Baptiste Bernadotte, altså kong Karl Johan. Noe som de hadde jo aldri noe godt forhold, men de hadde i hvert fall ikke noe godt forhold etter det. Og særlig ikke i felten, hvor han ofte var nok så udugelig. Men Josefine var jo ganske viktig også sånn rent sosialt, for han sleit jo sosialt. Særlig da han kom til Paris, han stilte merkelige spørsmål, og særlig til kvinner, ikke sant? Så han kunne bare spørre en kvinne, har du barn? Kan du få barn? Og de var jo helt sjokkert. Men Josefine, hun hadde vært med en del menn før, så hun så, for henne så var det på en måte mer opportunisme, men så ble det kjærlighet etter hvert. Så det var jo et ganske spesielt forhold. Men hun hadde jo også opplevd terrorvelde og sittet i fengsel og kjent på revolusjonen selv. Hvordan var Josefine som det hun skulle bli da, en keiserinne etter hvert? Tok hun en aktiv rolle? Altså hun var jo kreolerinne, hun var fra Karibien. Og hun, en av hennes skal vi si, tidligere forbindelser, for å kalle det det, var jo nettopp Barat, altså det vi kan kalle statsministeren, lederen av dette direktoriet, som var Frankrikes regjering. Og så vidt jeg har kunnet lese meg til, så fungerte hun godt i denne rollen som keiserinne. Hun liksom gjorde ikke skandale, eller gjorde seg ikke bort på noen måte i den rollen heller. Så alt i alt så var det nok bare denne barnløsheten som gjorde at hun ikke forble Napoleons hustru. Hun var jo ganske utro mot Napoleon i starten, da han var i Italia. Så rett før Napoleon ble førstekonsul, så på en måte satt henne på plass. Og etter det så var det jo Napoleon som var utro. Så det var på en måte sånn maktforhold der som ikke var helt sunt. Selv om han var veldig glad i henne, så ville han liksom ha henne på plass. Ja, men innpå over til direktoriet igjen da, for det er de som viser han tillit, og lar han, hvis jeg ikke tar feil, så ønsker de egentlig at han skal gå til krig mot Storbritannia, eller ja? Altså han etter dette Italia-felttoget, så ikke bare liksom, beseiret han østerrikerne, og i vår tid så ville vi jo liksom da forventet at da skulle liksom den franske regjeringen tre inn og høste den politiske nytten av dette felttoget ved å liksom, diktere fredsbetingelser og sånn. Men dette gjorde jo Napoleon selv. Altså, han var ikke tilfreds med å liksom, vente på direktoriet i Paris. Han dikterte langt på vei også de politiske betingelsene. Og han omorganiserte jo da hele den politiske orden i Nord-Italia, dannet nye republikker, satte kirkestaten, som den gang var betydelig mer enn Vatikanstaten i dag, altså det som var pavens, skal vi si, domene. Og alt dette gjorde han altså uten i det hele tatt å konsultere noen. Og der også viste han jo en fabelaktig evne til å se forbindelsen mellom militær strategi og politikk. Altså strategi er jo per definisjon kunsten å bruke militærmakt for å fremme bestemte politiske mål og ambisjoner. Og dette liksom mesterskapet som den unge Napoleon da viser i denne måten å bruke militær fremgang på til å nær sagt reorganisere hele den delen av Europa politisk, det er frapperende. Og da var selvfølgelig hans lykke gjort på den måten at da hadde han opparbeidet seg en posisjon som gjorde at han da noen år etter dette igjen i 1799
kunne liksom, ta steget helt opp på den politiske toppen og ble såkalt første konsul. Franske republikken var jo veldig både inspirert av og beundret liksom, antikken. Så det er jo ikke bare moten under empiretiden som er en kopi av antikken. Veldig mange av institusjonene og betegnelsene er jo også inspirert av antikken. Mm. Han reiser til Egypt i stedet for England, og endrer det noe med han? Altså, han møter på et slags nederlag mot Nelson der. Ja, han var jo altså denne ekspedisjonen til Midtøsten. Det var jo et forsøk på at Frankrike skulle bli liksom, den dominerende makt i Middelhavet. Og sånn sett ta kontrollen over den landeverts forbindelse mellom Europa og India. Og India var jo denne gangen også selvfølgelig en meget viktig del av det britiske imperiet. Og når Suezkanalen ikke eksisterte, så var det å ta kontrollen over det indre Middelhav, det var et indirekte angrep på Storbritannia. Men Storbritannia hadde jo da selvfølgelig den samme fordel som de har hatt helt ned til vår egen tid. De var den suveren sterkeste flåtemakt i Europa. Og for å understøtte en operasjon i Egypt og Midtøsten, så var jo Napoleon avhengig av en sjøvertsforbindelse med Frankrike. Men den gikk altså tapt fordi Admiral Nelson utslettet hele den franske flåten nærmest ved Aboukir utenfor Alexandria. Og dette gjorde jo at hele dette felttoget i Midtøsten, det rant jo egentlig ut i sanden. Det kom ingenting ut av det. Annet enn at Napoleon med sin begeistring for kunnskap og vitenskap, han var jo et barn av opplysningstiden. Han er jo sånn sett altså grunnleggeren av egyptologien. Han hadde jo da med seg en rekke vitenskapsmenn og eksperter som blant annet la grunnlaget for den moderne kunnskap om Egypt. Da. Blant annet Champollion, som altså løste hieroglyfenes gåte etter hvert. Og her også merker man liksom Napoleons begavelse når det gjaldt å inspirere soldatene sine. Han holdt jo da før slaget ved pyramidene, hvor han beseiret den egyptiske hæren. Så holdt han jo en tale hvor han sier at soldater, fra disse monumentene, altså fra pyramidene, så skuer 40 århundrer ned på dere. Altså 4 årtusener da, som man kunne føre som Egypts historie tilbake. Så både hans begeistring for igjen, altså for fortiden, og for kunnskap og vitenskap, kombinert med hans både retoriske og militære evner, gjorde at dette felttoget ble noe mye mer enn bare et sånt rent militært eventyr som da til slutt ble mislykket. Men han måtte jo altså da til slutt erkjenne at det opprinnelige målet med å ta kontrollen over Midtøsten og dermed forbindelsen med India, den mislyktes, så han måtte altså etterlate hele hæren og ta seg nærmest tomhendt tilbake til Frankrike. Det er da han drar hjem tar det til kuppet, er det ikke? Ja. Det er dette såkalte Brumaire-kuppet etter den revolusjonære tidsregningen. Men selv dette mislykkede toget til Midtøsten, da, hvor han etter manges vurdering hadde altså forlatt sine egne soldater og stukket av. Selv det var altså ikke til hinder for at han da greide å slå seg opp til første konsul og i realiteten til den ledende politiske skikkelsen i Frankrike. Men får han ingen fiender av det, eller er det? Blir han upopulær? Det som er gøy er at det ble sendt et brev om denne deserteringen som liksom aldri nådde frem til Frankrike, så han hadde jo også litt flaks der. Og at han unngikk Nelson, for Nelson var jo ute i Middelhavet et sted. Kunne tatt has på skipet han kom hjem i.
Men akkurat kuppet er interessant, for det, jo, det finnes jo masse sånn historier om hvordan det gikk for seg. Men på den tiden så var jo Frankrike ganske skakkskjørt. Du hadde hyperinflasjon, økonomien var veldig dårlig. Du hadde en krigstilstand omtrent i hele Frankrike. Det gikk ikke an å reise trygt rundt, handelen foregikk ikke sånn som den skulle. Så det var egentlig opp til sånn 10 forskjellige plott for å velte direktoratet. Men så var det jo da han Talleyrand, som etter hvert kom til å bli en sånn minister for Napoleon, som på en måte iverksatte eller foreslo for Napoleon dette kuppet. Men Napoleon hadde tenkt mye på det her, for han satt jo på skipet hjem med en brite, og alt han ville høre om da var jo Oliver Cromwell, altså generalen som selv gjennomførte et militærkupp i Storbritannia. Så han hadde jo det, han hadde lyst til det. Men kuppet gikk ikke helt for seg sånn som Napoleon hadde sett for seg. Han fikk en del motstand, men han fikk det til slutt. Men det han gjorde som var ganske lurt, det var at han inkluderte på en måte alle fraksjoner fra samfunnet til å være med å styre. For det var en nasjonal enhet han ville ha. Så det eneste han droppet var nyjakobinerne. De var for ekstreme. Sånn sett så var da de store motstanderne hans var jo bourbonerne, altså kongefamilien, og de som var lojale til dem. Men det jo, han jobber jo ganske fort etter at han tar over og blir første konsul. Han setter jo ganske fort i gang med reformene sine. For eksempel Code Civil, eller Code Napoleon, som han er mest kjent for. Altså, hvordan får han tid til alt dette her når han er så, han er jo travel, han er en veldig travel mann, det er mitt inntrykk. Han var utrolig arbeidsom, og så hadde han jo, det var ikke så mye krig mellom 1799 og 1805, er det vel? Så han hadde jo litt tid da som reformator. Code Civil kom jo i 1804, den første kodeksen i hvert fall. Men han brukte jo saklig 15 uker da, på å rydde opp. Brukte 3 måneder på å fjerne krigstilstanden i landet. Det var veldig populært. Konkordate, som det heter. Sånn er dette med kirken og få tilbake kirkens rolle i samfunnet. Brukte han et par år på. Det var 1801. Men han var jo veldig, han tok jo del i politikken selv, og han lyttet veldig til alle diskusjoner. Så han nektet egentlig å ikke være den smarteste i rommet. Men han hadde jo, ja, som du sier, han jobbet jo ekstremt mye. Han spiste jo sjelden middag, mer enn 10 minutter. Og han drakk nesten ikke alkohol. Det hendte han gikk på teatret, det var litt pomp og prakt, men stort sett så var det arbeid, sånn i alt. Men det er der det kommer inn dette, at altså Napoleon var en helt enestående begavelse når det gjaldt for eksempel da, arbeidskapasitet. Han kunne diktere til 3 sekretærer samtidig og kunne arbeide, altså noen er døgnet rundt. Men akkurat denne, som du sier, altså denne perioden fra 1800 til 1804-1805, det er jo på mange måter hans mest produktive periode, hvis vi holder liksom, det, krig og krigføring utenfor. Fra som slutten av det vi kaller den andre koalisjonskrig, altså Napoleonskrigene er jo egentlig en sammenhengende kjede av koalisjoner som resten av Europa bygget mot Napoleon i forskjellige konstellasjoner. Og den andre koalisjonskrig, det var altså den som hvor han gikk over Alpene, som er godt kjent, både det er et meget kjent maleri av ham der, og selvfølgelig denne sangen om Napoleon i sin hær. Men altså den andre koalisjonskrig, som stort sett foregikk da i Nord-Italia, den også, fra den sluttet, og til den tredje koalisjonskrig brøt ut i 1805, så ligger alle disse store sivile administrative reformene, som man finner spor av i fransk forvaltning den dag i dag, altså utdanningssystem, rettssystem, administrativ inndeling og så videre. Ja, fordi altså, før vi går litt løs på Napoleon-krigene, så kan vi jo... Ja, så er det viktig å skyte noe, så han var jo... Det var jo... Mange opplevde jo innføringen av hans regime, for her, han blir også keiser her i 1804, og i 1802 så blir han utropt til første konsul.
Fordi han hadde jo veldig mye legitimitet. Man sier ofte at styret hans var tillit nedenfra, autoritet ovenfra. Så mange opplevde jo, særlig de hardeste liberalerne av de intellektuelle, opplevde jo det her som et brudd med revolusjonsidealer. Sånn som pressefrihet ble innskrenket. Det var kun tre aviser som fikk lov til å operere. Også ytringsfriheten var ganske begrenset. Men så må man også huske at selve revolusjonen med frihet, likhet og brorskap, det er jo tre idealer som vil være konflikt uansett. Så for Napoleon så ble det jo til å ha relativ frihet, likhet for loven og ganske mye brorskap. Men han ble jo tilgitt etter hvert av noen intellektuelle, men sånn som Madame de Stael, hun ble sendt til eksil sammen med Benjamin Constant, men han ble senere venn med han. Så det var litt, så mye av oppfatningene om han som tyrann stammer derfra. Og de er jo litt feilaktige, men han var på en måte, og at vi forstår han ut fra vår egen tid med liberaldemokratier. Så han var autoritær, men det var legitimitet fra folket, og de hadde det ganske greit. Var han pompøs? Fordi han slapp unna giljotinen under revolusjonen, og det var jo for å få bukt med all pomp og prakt. Men vi ser jo det i kunsten etter han, at han skal gjerne glorifiseres. Det gigantiske maleriet fra kroningen hans, det representerer jo veldig mye for meg i Napoleon. Det er jo det inntrykket jeg sitter igjen med av mannen. Hvor kommer denne fascinasjonen for å dele ut smykker? Han kjøpte mye smykker til Josefine, for eksempel. Han brukte mye penger på dette her. Altså, gjorde det han upopulær, eller er det... Han var ekstremt generøs. Ja. Det var jo ofte folk som gjorde ekstraordinære ting i slag, som han liksom sa sånn, gi denne mannen, han skal ha penger ut livet, gi han en pensjon. Og folk kom og ba han om ting, og de henvendte seg ofte veldig uformelt til han i militæret, og da var han sånn, de sa noe frekt, så begynte han å le, og så sa han, ja, du skal få den pensjonen din. Så han var veldig generøs, også med vennene sine, også de han ikke kunne stole på. Men dette med pomp og prakt, det var jo mest propaganda. For han likte jo ikke så godt å ha på seg de klærne. Så det er en sånn historie fra kroningen, så han synes det er ubehagelig. Nei, han var jo veldig bevisst på den rollen pomp og prakt kunne spille, kanskje særlig i en nasjon som Frankrike, da, hvor man liksom alltid, på tross av all mulig republikansk skikk, så har man jo som ned til denne dag bevart en voldsom sans for det royale i den liksom, måten staten manifesterer seg på. Og dette skjønte Napoleon veldig godt, at her igjen, hans propagandabegavelse, den viste seg jo på dette området også. Og da i 1804, i forbindelse med kroningen til keiser, så instituerte han jo også det såkalte marsjalatet, altså da utnevnte han de første 14, var det vel, marskalkene. Og det var altså særlig hans mest begavede da, generaler, og de som hadde utmerket seg i løpet av de første koalisjonskrigene. Og et av hans skal vi si, nyskapende trekk i den forbindelse var jo at han selvfølgelig åpnet adgangen til offiserskyrket og de høyeste stillingene i offiserskorpset for alle, uansett sosial bakgrunn. For som han sa, enhver soldat bærer marskalkstaven i sin ransel. Det skulle altså være ouvert og talent, altså karrieren skulle være åpen for talenter. Og slik at veldig mange av disse, inklusive da Bernadotte, som ble konge av Sverige og Norge, kom jo fra meget enkle kår og hadde vært underoffiserer og sersjanter, og steg da i gradene. Og de ble jo da også, når du er inne på pomp og prakt, de fikk da i tillegg til sin grad, så fikk de altså... De ble hertuger og prinser og det ene og det andre, og fikk svære forleninger i form av landeiendommer og pensjon livet ut. Mm. Han
Han gjeninnførte jo på en måte aristokratiet, men han gjorde det mer autokratisk, ikke sant? At du skulle på en måte... For han hadde en forestilling, litt sånn Machiavelli-aktig, at hvis du skulle erstatte noe gammelt, så måtte du ha det... så måtte du på en måte ta samme form, men med andre prinsipper. Så egentlig det han gjorde, i stor grad. For eksempel så innførte han jo da i hæren, så hvert regiment hadde jo da en fane, men i tråd med den gamle romerske skikken, da, hvor legionene hadde ørner, de hadde også et sånt ørnemerke, så gjeninnførte han ørner som et merke for hvert enkelt regiment. Og han innførte også et militært dekorasjonssystem. Det var heller ikke veldig republikansk, egentlig, og veldig i tråd med likhetsidealet. Men soldater som utmerket seg på slagmarken kunne altså da få pensjon, eller de ble dekorert med det som da etter hvert er blitt æreslegionen. Legion d'honneur eksisterer den dag i dag. Men altså, samtidig Napoleons kynisme, den viser seg jo på mange måter. For han æreslegionens bondstripe, den er grønn. Og da kunne han også si at ja, nå hadde han laget denne æreslegionen, og den delte han ut til soldater som utmerket seg på slagmarken. Det er helt utrolig hva folk er i stand til å gjøre for en grønn tøybit. Mm. Så det var denne kombinasjonen av skal vi si, realisme og kynisme som kanskje også slår igjen. Altså, er han jo også familieskjær? Han holder jo familien sin ganske tett inntil seg også. Litt for tett. Litt for tett. Hva legger du i det? Ja, han var jo veldig opptatt av familien sin. Og det har litt å gjøre med at faren døde jo tidlig, så han påtok seg det ansvaret å være overhod i familien. Så han utnevnte jo brødrene sine til å være konger og prinser. Konge i Spania, det var vel Josef. Det var Josef, ja. Og så var det i Nederland og Vestfalen også. Og søsteren giftet han bort til gode familier. Men det, og grunnen til at han gjorde det var fordi han følte at det var det han kunne stole mest på. For dette var en tid du kunne ikke stole på noen. Hvis du fikk nok penger, så ville du svike. Det var jo det som skjedde med... Det var stor tabbe med Karl Johan. Han skulle aldri sendt han til Sverige. For Karl Johan var jo på en måte en fiende, og Sverige endte opp med å gå mot Napoleon. Men det er et sidespor. Men de også, brødrene, vendte seg mot han til slutt. Et par av de kom jo tilbake ved Waterloo og kjempet, blant annet. Han sa jo til Josef, tror jeg, at jeg kjente deg ikke før i dag, hvor du kjempet så tappert, ikke sant? Så han gjorde en liten tabbe der, men han var veldig glad i familien sin og ville liksom ha det beste for dem. Ja, nei, vi er jo litt rundt på 1805 nå, og vi begynner å gå inn i Napoleonskrigen. Nei, men det er jo en lang rekke med ulike forskjellige kriger. Hvis du skal trekke frem den høydepunktet i karrieren hans, da? Ja, da er det altså den tredje og den fjerde koalisjonskrig, egentlig. Den tredje, da var jo Storbritannia stått frem som Napoleons erkefiende. Og det var jo Storbritannia som da i veldig stor grad ikke deltok så mye direkte med hærstyrker, i hvert fall, på bakken. De hadde selvfølgelig da altså herredømme på havet. Men Storbritannia var jo bankier for den ene koalisjonen etter den andre og finansierte disse krigene. Ved å gi penger da til russerne, prøyserne, østerrikerne i tur og orden. Og i 1805, men da hadde jo altså faktisk, da var det en plan på gang om å invadere England fra kanalkysten på fransk side. Slående parallell til Tyskland i 1940, for da gjorde altså Napoleon i prinsippet det samme, eller tyskerne gjorde i prinsippet det samme, 150 år etter 40. Napoleon innså at dette ville han ikke greie. Og så vendte han seg da mot de kontinentale koalisjonspartnerne i stedet. Og så kom dette felttoget høsten og førjulsvinteren 1805.
som kulminerte i det store slaget ved Austerlitz, det såkalte trekeiserslaget, hvor han beseiret da, altså, en russisk og østerriksk hær som var halvannen gang større enn hans egen, og hvor både den russiske tsaren Alexander og den østerrikske keiseren var til stede. Det er et kjent maleri hvor han møter dem etter slaget, hvor han altså har fullstendig radert ut, må vi nesten si, den østerrikske og russiske hæren. Og dette felttoget frem til slaget ved Austerlitz, som sto 2. desember 1805, det er også en operasjon som studeres ved militære akademier den dag i dag, fordi det er denne suverene kombinasjonen av bevegelighet og taktikk som er imponerende. Og en av Napoleons virkelig nyskapende tiltak da, på det militære området, er jo nettopp dette at han var den første som delte opp hæren i en mindre enheter, som alle var altså komplette enheter av alle troppearter. Infanteri, kavaleri, altså rytteri, artilleri, forsyningsenheter, som altså da, fordi de var komplette og var i stand til å operere på egen hånd, så kunne han la dem marsjere uavhengig av hverandre, tvers over Europa, fra kanalkysten og ned i det som i dag er Tsjekkia og Slovakia. Og hele poenget med denne inndelingen av hæren i såkalt armékorps, var at altså, uansett hvor han da støtte på finnen, så kunne han bruke ett armékorps til å engasjere og binde motparten. Og så kunne han manøvrere med de øvrige tre korpsene, nettopp fordi altså, de var uavhengige. Alle kunne føre selvstendig strid i hvert fall i ett døgn, kanskje to. Mens motparten da var bundet i en sånn organisasjon hvor altså, man hadde liksom bare hele hæren, det var én pakke, og man kunne ikke gjøre så mye med den når man først var engasjert. Så hadde altså Napoleon denne fleksibiliteten som lå i denne korpsorganisasjonen, og som gjorde at han kunne si, altså, som han da sa, altså, i stedet for at liksom, når man først hadde innledet et slag, så var egentlig, da var man bundet, så kunne han si at «on s'engage et on voit», altså «jeg engasjerer meg, og så ser jeg hva som skjer». Fordi organisasjonen hans ga denne overlegne fleksibiliteten, og det er felttoget i 1805 er en veldig god demonstrasjon av akkurat det. Ja, fordi da får vi en lang rekke med det som er kjent for Napoleonskrigene. Ble han ikke sett på som en sånn en ikke skummel fiende, men folk fryktet han fordi nettopp ja, det han bygget seg opp som en så god strateg? Han var altså en så overlegen feltherre, og det som skjedde underveis fra kanalkysten og da ned i Bøhmen og ned i det som i dag er vel Slovakia, det var jo at et av disse korpsene, som da marsjerte uavhengig av hverandre, det ble jo ledet nettopp av Bernadotte, senere Karl Johan. Og på den forflytningen så streifet Bernadottes korps innom preussisk område. Og det var jo den gang nok til å erklære krig. Så etter denne seieren ved Austerlitz i det påfølgende året i 1806, så gikk jo Preussen og Russland til fornyet krig mot Napoleon, og det endte med et nesten like overbevisende felttog som kulminerte ved Jena høsten 1806, hvor han slo preusserne ut av krigen med et fullstendig preussisk nederlag, og franske soldater marsjerte inn i Berlin. Og i oppfølgingen av det, på nyåret i 1807 og frem til sommeren 1807, beseiret han russerne først ved Eylau og deretter ved Friedland, og dikterte det som heter freden i Tilsit. Og da sto vel Napoleon på den absolutte høyden av sin politiske og militære makt. Da hadde han i realiteten etablert liksom, hele Sentraleuropa som en fransk interessesfære, og tvang Russland til å slutte seg til denne blokaden av England. Altså, engelske skip fikk ikke levere varer i europeiske havner.
det gikk ikke så bra, fordi Europa var, da kunne jo engelskmennene med sin overlegne flåte, de kunne jo altså blokkere europeiske havner. Og da var altså europeerne var langt mer avhengig av åpne havner enn britene, som kunne finne nye markeder andre steder, nettopp fordi de hadde sjøherredømme. Og dette var jo altså det som brakte Norge da, inn i napoleonskrigene. Fordi som en kompensasjon til den russiske tsaren, så fikk han lov til å forsyne seg av Finland, som da var svensk. Og det gjorde jo at Danmark-Norge, som var bundet av en avtale med tsaren, måtte gå til krig med Sverige, og derav da denne krigen som vi i Norge kjenner som krigen i 1808. Og etter hvert selvfølgelig engelsk blokade, og hungersnød og barkebrød og Terje Vigen og alt det der. Ja, men fordi det bringer meg litt over til sånn, vi har jo sett at han glorifiserer seg som en statsmann i Frankrike, og hvordan var omdømmet hans i Frankrike kontra Europa på denne tiden her? I Frankrike var det jo ekstremt godt. Men det som er gøy med, da han var for eksempel i Tilsit, så var han jo med tsaren, tsar Alexander, og prøvde på en måte å, de fant jo frem til en enighet der, hvor de delte inn i en fransk og russisk interessesfære. Men Napoleon var jo veldig opptatt av å bli likt av Alexander, så han omtalte han for eksempel som min bror og så videre. Og det var fordi at Napoleon ble aldri godtatt av Habsburgerne, av Romanovene og av Bourbonerne. Han var liksom, han var en som kom for å ta dem. Så resten av Europa rundt, de var jo livredde for Napoleon. Han kom med disse idealene sine og skulle fjerne feudalsamfunnet, sånn som han hadde gjort i Frankrike. Eller han hadde ikke gjort det da, men han bidro til å gjøre det på papiret. Men i Frankrike så var han jo ekstremt populær, mye på grunn av en viktig sånn bærebjelke i prosjektet hans var dette med fransk ære, fransk og seier i utlandet. Og så er det også gøy, for han har liksom, han vinner på slagmarken, han forhandler med tsaren, og så er han jo også, når han er i Tyskland, så er han for eksempel med Goethe, forfatteren, og har en lunsj med han i 5 timer, hvor de sitter og prater om filosofi og bøker. Og da Goethe etterpå sa at det var den største opplevelsen i livet hans. Så da ser man liksom de tre sidene ved Napoleon som en utrolig god statsmann som forhandler fredsavtaler og kommer reformer og sprer idealer. Hans militære geni, og også at han er en dypt intellektuell og kompetent mann. Fordi han har jo selvinnsikt. Han kjører jo på med landkrig og ikke krig til sjøs, når han skjønner at Storbritannia er såpass overlegen som det. Ja, det gjør han jo, og dette fikk han jo liksom nær sagt demonstrert en gang for alle. Nettopp da høsten 1805, i forbindelse med den tredje koalisjonskrig. For mens denne store forflytningen fra kanalkysten og ned i Sentraleuropa pågår, så sto jo også det store sjøslaget ved Trafalgar utenfor Spania. Hvor Nelson knuste den fransk-spanske flåten under admiral Villeneuve og befestet liksom, en gang for alle at britene var herrer på havet. Det hadde han jo først fått en leksjon om i Egypt, ved Abukir, men nå ble det liksom virkelig satt punktum ved Trafalgar. Og slaget ved Trafalgar, det feires jo i den britiske marinen den dag i dag. Det er en av de store begivenheter i Royal Navys liksom, sosiale kalender. Og det er liksom det historiske eksempel på den absolutte triumf i sånn sjømilitær historisk sammenheng. Så det var nok det som skulle til for å få liksom, Napoleon til å forstå, intelligent som han var, at britene kom til å fortsette å herske på havet. Men da var det egentlig rart at han altså ikke så også da samtidig at denne fastlandssperringen, altså dette at britene ikke skulle få lov å levere varer i noen europeisk havn,
Det var altså en strategi som var dømt til å feile. Nettopp fordi altså, europeerne var mye mer avhengige av å kunne importere varer via havnene sine, som de da ikke kunne når britene blokkerte dem. Og britene kunne altså finne andre markeder, nettopp fordi de hadde sjøherredømme. Og det er det nesten rart at Napoleon ikke forstår med sin voldsomme evne til liksom å se konsekvensene av strategier. Ja, hva er det da det begynner? Hans største tabbe, ja. Er det da det begynner å snu for han? Altså, ja. Under blokadene? Ja, altså det var i hvert fall etter freden i Tilsit i 1807, og da denne fastlandssperringen ble etablert, så han jo at det ikke gikk. Og fra 1807-1808 så begynner det jo å gå litt utforbakke, og etter hvert mer og mer, og da var det i og for seg to ting som bidro. I første omgang så var det jo denne krigen som altså pågikk i Spania og Portugal på den iberiske halvøy, den som britene den dag i dag kaller The Peninsular War, krigen på halvøya, hvor hertugen av Wellington opererte med en relativt liten brittisk hær, og i allianse med portugiserne og spanierne etter hvert, som bandt veldig store franske troppestyrker, og hvor Wellington, da, som var en noe nær like stor feltherre som Napoleon, faktisk greide å binde franske styrker i Spania år ut og år inn, uten at det egentlig kom noe annet ut av det enn endeløse tap, sammen med en spansk guerillakrigføring som også belastet franskmennene voldsomt. Og dette omtalte jo Napoleon selv som sitt spanske mavesår. Men dette var altså det eneste stedet hvor franskmennene sto overfor britiske soldater på landjorden. Så om morgenen ved slaget ved Waterloo i 1815, så hadde jo Napoleon aldri stått overfor hertugen av Wellington, eller en britisk hær. Og da ble han faktisk advart av en av sine marskalker, som sa at husk nå på at britisk infanteri lar seg ikke rokke. Hvor Napoleon altså da skjelte ham ut og sa at liksom, dette kommer ikke til å bli noen affaire de Spagne, det blir ikke noen sånn spansk slag. Og når du sier det sånn, så er det fordi du er en dårlig general. Det var jo kanskje ikke den beste motivasjonen foran slaget, men Spania var noe av begynnelsen på slutten. Og så kom selvfølgelig dette katastrofale felttoget i Russland i 1812. Men ja, og det, altså, da de mistet den flåten, så ble det jo på en måte låst inn i et sånt forhold der britene var størst på havet, og så hadde jo franskmennene mest kontroll på kontinentet. Så det ble jo klassisk stormaktspolitikk med å bare ramme hverandre der man kunne, sånn som med denne proxy-krigføringen. Men så hadde jo den, altså blokaden franskmennene hadde, den funket jo dårlig, men den rammet fortsatt britene. Men de begynte med noe sånn et Le Nouveau-system, som var at de skulle gi fritak enkelte steder, så at noen kunne handle med britiske varer. Og det var jo det som fremmedgjorde russerne, for de skjønte jo ikke hva med oss, skal ikke vi få lov til å handle med dem. Så på en måte den blokaden, det er veldig vanskelig å forstå hvorfor han fortsatte med det, for det var jo det som var starten på slutten egentlig. Det var da han skjønte at han måtte gå mot Russland. Ja, og det er det største nederlaget hans? Fordi det er jo, da er vi vel i 1814, eller 1812, ja, og så... Ja, altså dette å marsjere mot Moskva, det er det jo etter hvert blitt bare dårlig empiri på, som vi bruker å si. Og det er jo som da en ny likhet med tyskerne 140 år senere. Men det var nok et utslag da etter hvert av at hans strategiske evner ikke holdt helt følge med hans liksom taktiske begavelse. For han organiserte jo da denne kjempehæren, som i realiteten da ikke bare var fransk, men som også hadde kontingenter fra alle disse europeiske landene som var blitt tvunget inn i dette franske interessemønstret, Preussen og andre. Så vant han altså da et stort slag ved Borodino, utenfor et stykke fra Moskva.
og inntok Moskva, i motsetning til hva tyskerne greide. Men altså, russerne spilte jo da på det som er Russlands liksom, store strategiske fortrinn, sin endeløse dybde og sin like endeløse folkemasser. Og selvfølgelig den russiske vinteren. Og kombinasjonen av dette gjorde jo at Napoleon, liksom etter å da ha inntatt Moskva, og regnet med at nå vil vel russerne forhandle. Det ville ikke russerne, for de behøvde de slett ikke. De kunne bare vente og se, og la altså vinteren og de endeløse russiske steppene gjøre sitt. Slik at da Napoleon til slutt måtte trekke seg tilbake til og vestover mot Polen, så var det for sent. For da kom vinteren, og det i kombinasjon med at russerne selvfølgelig stadig var i hælene på ham og plaget ham, det førte da til dette enorme nederlaget, hvor altså bare en liten del av den opprinnelige styrken som krysset grensen til Russland sommeren 1812, kom i realiteten levende tilbake til Frankrike og til Europa. Men som jeg forstår det, så var ikke akkurat det nederlaget som gjorde at han måtte gå. Men hvis jeg sier 4 slag på 5 dager, hva sikter jeg til da? Eller? Ja, da sikter du vel kanskje til det som vel da er regnet som den 6. koalisjonskrig. Og det er interessant, fordi det er også faktisk et av Napoleons mest briljante felttog, sånn taktisk. For altså etter nederlaget i Russland i 1812, så fulgte jo dette store folkeslaget ved Leipzig i 1813, og da var jo etter hvert altså hele Europa, absolutt, i hvert fall alle de 4 øvrige stormakter, pluss Sverige for øvrig, altså Storbritannia, Preussen, Østerrike og Russland, var jo da forent, og nå skulle Napoleon tas en gang for alle. Og de satte i gang altså en svær operasjon med et konsentrisk angrep fra flere retninger mot Frankrike etter dette store slaget ved Leipzig i 1813, og Wellington da, fra Spania. Mm. Men det felttoget som Napoleon da førte utover vinteren og våren 1814, mens eidsvollsmennene satt her hjemme og skrev på grunnloven, Det er kanskje et av Napoleons, ved siden av Italia-felttoget i 1796, så er det et av Napoleons mest briljante rent taktisk, hvordan han da manøvrerte på det vi kaller de indre linjer, mot disse forskjellige allierte angrepskilene som rykket inn i Frankrike fra flere kanter. Så marsjerte altså Napoleon fra den ene til den andre og slo dem i tur og orden i mindre slag. Men selvfølgelig, all verdens taktikk kan ikke kompensere for en umulig strategisk situasjon. Så til slutt så førte jo altså dette til at de allierte faktisk sto inne i Paris. Og da var det jo at marskalkene sa at nå vil vi ikke mer. Nå er det slutt. Og så kom abdikasjonen da, i dette slottet i Fontainebleau i april 1814, hvor han ble i realiteten forvist til denne lille øya Elba utenfor den italienske kysten. Mm, men han var jo, det var et år han var på Elba. Hva brukte han tiden sin der? For han kom jo åpenbart tilbake. Han gjorde egentlig ganske mye på Elba. Det er litt sånn symptomatisk for hvordan han var og hvordan han tenkte. For da han var der, så omorganiserte han hele øya. Forsvaret der, han bygde sykehus. Han grunnla masse drue, altså, så de kunne lage vin. Så han likte å styre, for det var sånn han gjorde i militæret, det var det han gjorde i Frankrike. Og også da han senere ble forvist til St. Helena, så ville han egentlig dra til USA. Så han sa senere på St. Helena at vi kunne egentlig dra til USA og dannet en delstat der. Så han liksom, han synes det bare å styre var veldig gøy. Men det som kanskje var viktigst var at han inviterte Benjamin Constant, som er en kjent filosof fra Frankrike, og som hadde vært en fiende av han. Så han inviterte han dit for å skrive en ny grunnlov. Og Constant var jo litt skeptisk, men så møtte han Napoleon og ble overbevist, for Napoleon var jo utrolig karismatisk. Så det han skrev da, den heter Acte Additionnel, og det er egentlig et utkast til en liberal konstitusjonelt monarki, som senere ble tatt i bruk i 1830 omtrent av dette julimonarkiet. Og det var jo
da hadde du mye mer frihet i det samfunnet, ytringsfrihet og sånt, så han hadde på en måte lært av, av sånn som det hadde vært tidligere. Så Elba var, det er ganske interessant, han var jo der, jeg tror det var 10 måneder han satt der. Man gjorde utrolig mye på den tiden, og syntes liksom det var gøy. Det å komme med ideer og styre og sånt. Det har jo vært sagt at det var ingen som var så lei seg i Europa da Napoleon forlot Elba og gikk i land i Sør-Frankrike, som de som satt igjen på Elba. For de hadde jo da i løpet av et år så hadde de fått liksom et helsevesen, de hadde fått søppeltømming, ble organisert, det var liksom hygiene og sanitære forhold ble organisert. Så akkurat dette med hans enorme virketrang og evne til å organisere og administrere ting, den fornektet seg ikke der heller. Han var jo veldig trist rett etter de hadde tapt i Paris, og han prøvde faktisk å ta selvmord. Men så etterpå så innfant han seg med at ok, nå skal jeg ut på den øya, så møtte han det på en god måte. Så det sier jo en del om han også. Og etter Elba, hvordan kom han seg tilbake til fastlandet? Det var 7 små skip, var det ikke det? Malte om til franske farger. Ja. For da blir jeg liksom nysgjerrig på liksom hvordan får man til det da, eller nå har han jo revolusjonert hele Elba da, så jeg skjønner at det er mulig, men... Det var jo satt folk til å passe på han, briter, ja. Men de måtte av sted, jeg tror de skulle til Italia. Og da så han sitt snitt til å dra, for han hadde hørt rykter om at det gikk ikke så bra i Frankrike. For man fryktet jo av borbonerne, de skulle gjeninnføre feudalsamfunnet når de kom på tronen. Ludvig den 18. da, som var forferdelig overvektig, og det var ingen som likte han. Og de nærmest fjernet alt som hadde skjedd mellom starten av revolusjonen og Napoleon, så han hadde vært på tronen i 18 år eller noe sånt, ifølge dem. Så det var ingenting som fungerte der, så Napoleon tenkte at nå må jeg tilbake. Og han ble jo tatt godt imot. Det ble jo sendt ut tropper for å ta han, men de overga seg. Fordi at han var jo, de savnet han. Vi ville emperør, ikke sant? Det var jo denne karismatiske evnen igjen, altså, og en av hans gamle marskalker, marskalk 9, som jo hadde lovet Ludvig den 18. at han skulle bringe usurpatoren, altså denne oppkomlingen som hadde liksom tatt stjålet tronen fra bourbonene. Han skulle bringe ham tilbake i et jernbur. Men han også var jo, ikke sant, det er jo en historie om at Napoleon, altså, i nærheten av Grenoble, så møtte han da en kontingent av disse styrkene som han sendte ut for å stanse ham. Hvor han liksom bare stiller seg opp foran den lille styrken han hadde selv, og liksom bretter til side kappen og sier liksom, hvem av dere vil skyte sin keiser? Og det er noe veldig fransk ord da, dette her da, for da liksom, så blir det en voldsom begeistring som gjør at altså, soldatene går en masse over til Napoleon. Hva skjer med Napoleon? Hvordan er Frankrike etter det? Vi får jo snart slag med Waterloo. Hvordan klarer han å på en måte overbevise resten av landet at han har kommet tilbake og skal ta Frankrike med videre inn i på en måte, prosjektet hans? Da? Kongen flykter jo, så det er jo veldig lett for han å komme tilbake. Og så blir det stemt over en ny konstitusjon, får inn politikere. Så det er egentlig bare en sånn kjapp reset tilbake til imperiet, men med litt mer liberal versjon. Men det er jo interessant at altså, da Napoleon kom tilbake fra Elba, så sa han jo selv at altså, det var forbi med alle sånne planer om å liksom, erobre og omskape Europa i sitt bilde. Altså, nå var det liksom, bare et spørsmål. Han hadde ikke noen annen ambisjon enn å styre Frankrike og innenfor liksom, internasjonalt anerkjente grenser. Og det er jo interessant å spekulere på som hva hadde skjedd hvis han hadde fått lov til det. For altså, på dette tidspunkt så satt jo alle de allierte statsoverhodene, de satt jo i Wien, den såkalte Wienerkongressen, og liksom var i ferd med å bli enige om en ny politisk orden da, etter disse endeløse napoleonskrigene. Og så kom meldingen om at nå er han tilbake. Og da var det altså bare liksom en oppfatning av dette på denne kongressen, og det var at altså nå må vi altså gjøre opp med Napoleon en gang for alle. Men det hadde jo vært veldig interessant i sånn kontrafaktisk historieperspektiv. Hva hadde skjedd hvis Napoleon hadde fått lov?
og regjere videre i Frankrike. Man kan lage veldig mange teorier om hvordan om Europa da i det hele tatt hadde sett ut sånn som det gjør i dag. Ja, for han avskaffet jo også slaveriet da han kom tilbake. Og mye av det han gjorde var jo langt mer progressivt enn det de landet rundt, ikke sant? Preussen var jo dypt reaksjonære. Østerrike var jo et keiservelde. Og Russland er jo en historie for seg selv. Så det var liksom det er et viktig poeng. Hva som hadde, hvordan Europa ville sett det da. Jødene også fikk det bedre under Napoleon i Italia. De ble tatt ut fra gettoene sine og slapp å gå med gul stjerne. Så han, det sies at han gjorde mer for menneskeheten enn disse keiserveldene og sånt hadde gjort på 800 år, ikke sant? Mm. For han blir jo farget, eller han blir jo farget korrupt og maktsyk av britene. Det er jo, er det ikke der vi får høre at han er så lav, for eksempel? Altså, jo, det er riktig det. Altså, britiske karikaturer fra denne tiden, de fremstiller jo Boney, som de likte å kalle ham, som en sånn, nærmest som en dverg. Altså, Napoleon var jo liten for så vidt etter våre dagers mål, han var 1,69. Men det var jo nok så nær en normal høyde den gangen. Folk var jo generelt mindre. Så han var ikke så liten som han ofte er fremstilt i britiske karikaturer. Men for britene så var han selvfølgelig, og forblir til denne dag, liksom en ja, nærmest en definisjon på en tyrann og en despot. Og det er altså en betydelig skal vi si, historieforfalskning. Det var han jo ikke, selv om han selvfølgelig etter hvert da ble, ja, mange vil si at han ble stormannsgal i den forstand at hans ambisjoner oversteg langt liksom, det som var mulig med de ressursene han hadde. Men å fremstille ham som en slags tidlig versjon av Hitler, det blir helt, helt godt. Det var jo særlig etter Russland, da han på en måte hadde blitt ydmyket, så var det jo tapt mye ansikt og blitt svekket. Så var det egentlig ingen områder, ingen i folket som krevde at han skulle gå av. Så det er sånn, det despotstempelet er jo veldig, veldig misvisende på den måten. Det var alltid legitimitet, alltid popularitet, og folket støttet han. Og det er jo ganske bemerkelsesverdig når man tar i betraktning at han altså hadde ført krig så lenge, og hadde på mange måter altså utarmet Frankrike. Og da han altså kom tilbake fra Elba og skulle skrive ut enda en ny hær, så måtte han jo gripe langt ned i årsklassene. Det var liksom snakk om å gå løs på 16- og 17-årsklassen for å fylle geleddene da, i denne nye hæren. Men selv det kunne altså ikke svekke hans popularitet. Da. Men altså, åpenbart må jo britene ha fryktet han mye mer, fordi de sender han til Sankt Helena etter Waterloo. Men hvordan var det nederlaget Napoleon gikk på? Ja, det var jo også et... Det er jo nær sagt takket være Abba, men ikke bare det, så er jo det liksom blitt like mye en definisjon eller et innbegrep på det totale nederlag å møte sitt Waterloo. På samme måte som Trafalgar har blitt noe tilsvarende i sjømilitær sammenheng. Men altså Waterloo, eller Waterloo for å bruke det riktige uttalen, for dette er jo i Belgia. Waterloo var på mange måter en marginal seier. Da. Det holdt på å bikke den andre veien. Og man kan for eksempel spørre seg om altså Napoleons plan, da han liksom våknet om morgenen den 18. juni og så at britene fortsatt sto oppmarsjert på dette høydedraget på den andre siden av et lite dalsøkk fra der hvor den franske hæren befant seg. Han hadde jo vært redd for at Wellington skulle trekke seg videre tilbake etter at han hadde altså drevet britene tilbake under en mindre trefning dagen før. Og så han at britene var der fortsatt, og så sa han, nå skal jeg ta dem. Og dette var om morgenen den 18. juni, men så hadde det altså regnet så kraftig om natten at artillerigeneralen hans, og igjen, Napoleon var altså artillerist selv, artillerisjefen hans sa at altså, bakken er for våt. Vi får ikke manøvrert skytsene våre i stilling før det tørker opp litt. Så Napoleon gikk med på å utsette angrepet til klokken 1
på, midt på dagen. Og det var det som altså førte til at slaget kom til å vare så lenge utover ettermiddagen at Wellingtons allierte, prøyserne, rakk å komme til og forsterke Wellington. Og da var det slutt for Napoleon, og da var altså i realiteten både slaget og felttoget tapt. Men det var altså så nære på at Wellington skal ha som sittet på sin hest da, og sett liksom hvordan slaget utviklet seg, og så hadde han bomlet da, til sine nærstående rundt seg, at det må bli natten eller Blücher. Altså enten så kommer natten og berger oss, eller så må det være marskalk Blücher, altså prøyserne. Så nære på var det faktisk. Men hvordan tok han det? Altså, vet dere noe om hvordan han tok det slaget? Han tok det altså overraskende godt, for å si det sånn. Han skjønte faktisk ikke med en gang at dette var i slutten. For da han kom tilbake til Paris, da, så hadde han liksom sagt til sine hoffolk og de som var nærmest ham, at det gikk ikke så bra. Liksom, enda et tapt slag. Nå får vi se liksom hva vi skal gjøre. Men altså, da var det jo umulig selv for ham å fortsette å liksom, da stable enda en ny hær på bena og så videre. Så da endte det jo med både østerriksk og russisk innmarsj i Paris, og Ludvig den 18. ble satt tilbake på tronen, og Napoleon ble altså da etter hvert sendt til Sankt Helena. Selv om det var altså de som ville henge ham, altså russerne var jo tilrettet og bare å... Ja, man har jo sluppet unna giljotinen og kulene, må jeg si. I en lang periode da, at han har klart seg så godt, det er imponerende. Det kan, og det var jo ikke fordi han, altså, det var jo ikke fordi han ikke tok sjanser med seg selv, for altså, det var ingenting i veien med Napoleons fysiske mot. Altså, det er beretninger altså, under Italia-felttoget, hvor han blant annet grep en regimentsfane og førte han i et angrep over en smal bro. Hvor altså det skulle godt gjøres å komme levende fra det i det hele tatt. Men hvor han da gjorde det, og andre sammenhenger også, hvor det ikke er noen tvil om hans personlige mot. Så, sånn sett så kan man si at han skulle overleve lenge nok til å ende opp på Sankt Helena, det var altså ingen selvfølge. For han døde etter hvert av magekreft. Det tror man at det var, at det har vært spekulert veldig mye om han ble, om britene rett og slett forgiftet han. Og hans fangevokter, altså guvernøren på Sankt Helena, Lowe, han har jo vært antagelig med rette beskyldt for å behandle Napoleon også dårlig. Men veldig mye tyder på at han har jo vært obdusert, for han ble jo da brakt tilbake til Frankrike etter hvert. Og er plassert i Les Invalides i Paris. Og disse obduksjonene tyder i hvert fall på at han døde av magekreft. Og interessant nok, det var det også flere av hans søsken som gjorde. Så det kan ha vært en form for genetisk kreft, da, som vi jo vet er en kjensgjerning. Men hva vil det si ettermæle etter han her da? Altså, han har jo åpenbart påvirket deg gjennom bøkene dine, og det virker som du er veldig interessert om. Hva er Napoleon for deg? Ja, det er jo fordi han er en sånn helt suveren begavelse. Det er ikke mulig å ikke, uansett hvilke feil og mangler man kan si hefte ved ham, så er det ikke mulig å ikke beundre en sånn begavelse. Og i mitt yrke så kommer man jo ikke utenom ham, fordi han har, nettopp fordi han var nyskapende på så mange områder innenfor liksom, det militære faglige, blir man nødt til å studere mange av de operasjonene og felttogene han gjennomførte. Ingen offisersutdannelse noe sted i dag, tror jeg, som ikke også inneholder delstudier av Napoleon. Ja, jeg tenker bare å si, i Frankrike så er det jo omstritt ettermælet hans. Han ble hentet hjem fra Sankt Helena i 1840,
Og det var liksom et sånn statsbyggende prosjekt, at man skulle ha han der, at han skulle være en del av nasjonen igjen. Og etter det så har det vært litt sånn diskutert, skal vi hylle han, eller skal vi bare feie han under teppet, sånn som britene pleier å kalle han everyone's favorite dictator, ikke sant? Så det har vært litt sånn der, presidenter har vært litt forsiktige med å hylle han for mye. Og så har det også dette med at han gjeninnførte slaveri i koloniene, men senere så opphøtte han det da, sånn er noe folk ofte glemmer. Men for meg har det vært en fascinasjon lenge, siden jeg var liten. Og det er jo, han var jo, bare på alle mulige måter så var han jo veldig dyktig, ikke sant? Militært, politisk, men også et veldig interessant menneske, veldig intellektuell. Skrev jo bøker selv. Han har disse memoarene fra Sankt Helena, som er, det er ikke, man skal ta det med en god klype salt, den som står der. Men også veldig interessante greier, så Napoleon er bare, jeg har ventet hele livet på den filmen som kommer nå, så veldig, jeg håper den blir bra. Men britene var jo fortsatt veldig redde for at noen skulle altså befri ham, slik at Sankt Helena ble jo valgt nettopp fordi det er så langt fra praktisk talt alle andre steder, at det skulle ikke være mulig å sette i gang en sånn ekspedisjon for å frigjøre ham. Og for å være helt på den sikre siden, så snappet jo da britene opp et par andre sånne øyer i Sør-Atlanteren, som kanskje da kunne tenkes å bli sånne baser for et sånt forsøk, blant annet Ascension Island, som også er utenfor Vestafrika i Syd-Atlanteren. Og det er jo historiens mange merkverdigheter. Da britene også skulle ta tilbake Falklandsøyene fra Argentina i 1981, så kom det godt med at Ascension Island var brittisk, for da kunne de bruke den som en mellomstasjon i det som ellers ville vært et uhorvelig langt steg, selvfølgelig, da, fra Storbritannia til Falklandsøyene utenfor Argentina. Så han fortsatte å dominere liksom britenes frykt for at han skulle komme tilbake. Og i noen grad så var det jo også i Frankrike en form for dyrkelse av Napoleon. Da. Og det å sympatisere med Napoleons sak i politikken, altså bonapartisme, som det het, det var altså meget alvorlig. Og Alexandre Dumas har skrevet en hel roman om greven av Monte Cristo, Edmond Dantes, som liksom blir kastet i fengsel, mistenkt for bonapartisme. Og det er jo kunstneriske fremstillinger av Napoleon som nærmer seg nær sagt det nyreligiøse. Blant annet tror jeg det er Horace Vernet, kjent fransk kunstner, som har laget det jeg tror er en tegning, ikke et maleri, hvor liksom Napoleon stiger opp av graven, da, og stenen over graven er veltet til side, og Napoleon stiger ut med en strålekrans om hodet. Og billedteksten under er «Han vil komme tilbake». Så det har jo vært alle slags utslag av et ettermæle, fra dyp skepsis til nærmest en form for dyrkelse. Du hadde jo også statskuppet til Napoleon III, som liksom var legitimert av at dette var en av etterkommerne til Napoleon. Det var nevøen hans. Så det fikk jo også politiske konsekvenser. Han er jo også ganske synlig tilstedeværelse i Paris i dag også, for eksempel. Altså, du har Les Invalides, som du var inne på, med graven hans der, og det er jo flere store kjente plasser i Paris som er oppkalt etter slagene hans. Ja, bevares. Så du har jo altså, for eksempel denne store Vendôme-søylen, den er jo støpt av erobrede kanoner. Og du har altså, ja, som du er inne på, du har Place de Jena, Place d'Austerlitz, og så videre. Og hvis man kommer til Korsika, da, til Ajaccio, hvor han ble født, så der dreier mye seg om Napoleon, for å si det sånn. Nei, men tusen takk til dere for en veldig hyggelig samtale. Og tusen takk til dere som har fulgt med. Hvis du har tips eller ideer til noe mer vi i Civita kan prate om, så legg inn en kommentar, og husk å følge oss på YouTube. Tusen takk!